President. Ja, det riktig at denne saken, dette temaet, har vært oppe flere ganger før i dag. Men det en del ting som blitt hengende litt i luften, som jeg gjerne vil få lov å kommentere, og også svare på spørsmål som kom fra vesentlige regjeringspartiene. Og det ene spørsmålet som ble hengende i luften, det kom fra Tone Sønsterud, som lurte på om Høyre var klar over at vi kom til å binde opp budsjettene fremover. Og president, det sikkert et velment spørsmål, men selvsagt vi det. Og det faktisk også litt av hensikten. Fordi vi ser at til tross for at vi har altså en handlingsregel som gir oss et relativt stort handlingsrom til nettopp de formål som handlingsregelen var tiltenkt, hvorav altså en tredjedel skulle gå til infrastruktur og samferdselstiltak, så det ikke slik i dag. Og for å nærmest tvinge oss til at det skal skje, så ønsker vi å innføre modeller hvor det skjer. Og da det riktig, som både Arbeiderpartiets fraksjonsleder bemerket, og som andre har bemerket, at det vil selvfølgelig legge større og større beslag på rammen til samferdsel. Og det som da ligger i en logisk konsekvens av det, det at rammen etter hvert også må bli større. For det jo slik at det som går til samferdsel i dag, andelen av det i statsbudsjettet, faktisk nede på 2%. Og på slutten av 80-tallet så var vi altså oppe i 8%. Det betyr at det andre formål som har fått stadig mer midler over vårt statsbudsjett, mens samferdsel stadig har tapt opp igjennom. Og det må vi finne løsninger og modeller for å komme i møte med. Ellers så jeg redd for at vi ikke får den utvikling som jeg tror de fleste som ærlig opptatt av å bygge landet ønsker. Og kanskje særlig hvis vi tenker på så store og grensesprengende prosjekter som det å bygge ut en moderne jernbane for Norge innenfor rimelig tidshorisont. Så blir det da sagt at dette å være moderne da, når vi sier at vi gjerne vil modernisere og bruke nye verktøy, så det litt sånn pro-kontra i forhold til de tre herrene Sandman, Opseth og Johnsen, som sier at dagens metodebruk gammeldags. Nå må det tenkes nytt. Ja, det vi helt enig i, og det det vi kaller modernisering. Og nå har stakkars Sverre Myrli, han har blitt omtalt flere ganger fra denne talerstolen i dag, men han var faktisk her i Stortinget som representant for en litt annen kultur ifra det regjeringspartiet Arbeiderpartiet. For da moderniserte Arbeiderpartiet veldig mye innenfor norsk samferdsel også på slutten av 90-tallet. Men hva skjedde i 2001, folkens? Jo, da var det bremsene på, for da var det noen andre som styrte premissene for Arbeiderpartiet sin politikk. Og det betalte de godt for. Og det det som har skjedd. Så jeg litt skuffet når jeg hører en så, ja, skal ikke være personlig, for personlig fra denne talerstol, president, men en ung, moderne kvinne som Arbeiderpartiets fraksjonsleder ikke ser disse dimensjonene som ligger i å utvikle samfunnet med moderne midler. Hun behøver ikke ta replikk på meg på dette her, for dette godt ment, president. Jeg vet nemlig at hun har stor sans for næringslivets dynamikk og privates dynamikk i andre sammenhenger. Så jeg skal ikke bruke så veldig mye mer tid på det, men det henvises til andre land. Ja, mange andre land bruker privat finansiering som ikke har vært nevnt her i dag. Nesten hele Europa bygger for eksempel sine veier med private midler. Og så sier de at vi trenger ikke lånefinansiere. Jo, men vi lånefinansierer jo nesten alle veiene vi bygger i dag. Det med bompenger, det bygges jo med bompenger. Hva forskjellen egentlig? Regjeringen har innført en rentekompensasjonsordning for nettopp at fylkeskommunen skal kunne ta opp lån og få rentene kompensert over statsbudsjettet. Nei, jeg vil følge opp det som ble sagt før meg her,
Studer NHO sitt hefte om OPS. De tar livet av mange myter.